Men min første gjest, altså, ordet legende, det blir jo slengt litt rundt omkring i disse dager, men denne personen er virkelig det. Programmet Mot i brøstet feirer 25 år i år, og denne personen skal nå rundt omkring i landet og snakke om suksessen. Ja, nei, jeg tar frokosten her, ja. Det er helsekost, jeg vet. Du, nå må du gi deg, det var ordentlig mat også, va? Jeg sa jo det, du blir dårlig hvis du holder på med det der grønnsakjusen din. Ja da, og da må du bli med Nils til legen, sånn at hun kan få undersøkt turnipsen din. Fikk du med deg den, eller? Ta godt imot Nils Fugt! Brakte det tilbake gode minner å høre låten? Ja, jeg gjør jo det, for så vidt. Ja. Du, jeg ser at du har skadet deg litt, hva er det som har skjedd? Ja, faen, altså. Eller jeg bare klatret litt i trollveggen der, ikke sant? Og like før vi nådde toppen, så var det noe steinsprang. Og... Nei, altså, saken er at jeg skadet meg sånn som en komiker skal, med vaffelhjerne. Ah, ja, sånn. Men det var et skikkelig vaffeljern, også en sånn svært industrivaffeljern. Hvordan ser et industrivaffeljern? Ja, det er, ikke sant, det lager sånne belgiske vafler. Vaflene blir like store som Belgia, og det skulle jeg drive og pusse på, og så en tung jævel, og så fingeren ble helt flat. Men legen, han sa at jeg tror kanskje den neglen overlever. Ja. Det satser jeg på. Så vi skal krysse fingrene foran. Jeg liker å starte disse pratene med å gratulere med noe. Det synes jeg er litt fint. Ja. Og du, for et par dager siden, så fylte du 70 år. Gratulerer! Du, sorry, vi har litt fyrverkeri å bli kvitt her, som sagt. Ja, jeg skjønte det. Ja, ja, og ikke var nok med det. Du er blitt bestefar igjen, gratulerer med deg. Ja, det er gøy. Og ikke nok med det, nei. Har de brukt opp alt? Ja, du, nå må det være tomt. Men helt seriøst, har du fått reflektert litt rundt det å bli 70? Ja, jeg synes jo det er betenkelig. Nei, da jeg ble 60, så var det en god en av meg som ligger 10 år foran. Og han sa at 60-70, det er egentlig jævla fine år. Mm. Og det synes jeg visste seg å stemme. Han har ikke sagt noe om nå, da. 70-80-streik. Jeg er litt skeptisk, så... Jeg synes det høres mye ut, og jeg synes fatteren var jævla gammel når han var 70. Jeg synes du ser ut som en sånn kjekk Michael Douglas-type. Ja. Men han er jo eldre enn meg, tror jeg. Ja, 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 visst. Du, nå er det 25-årsjubileum for Mot i brøstet, og du og serien skaper Tore Ryen. Dere skal nå snakke sammen et lite show som oppsummerer det som faktisk har vært den største komisuksessen på norsk fjernsyn. Hva skal det inneholde? Hva er det for noe? Ja, altså, det var for et halvt år siden, så ringte Tore Ryen og han serieskaperen og sa at kanskje vi burde lage noe på Mot i brøstet. Og så sa jeg, hva skal vi lage der? Jeg har liksom lagt den serien veldig bak meg. Han har tenkt at den har gjort sin plikt. Men så sier han at det er fremdeles en veldig interesse ute blant folk når det gjelder den serien der. Og det fikk jeg da etter hvert bekreftet, for det er sånn Facebook-grupper og sånn. Det er faen meg 40 000 av dem. Er du på Facebook? Mm? Er du på Facebook? Jeg er ikke der, men fansen er der. Ja, fansen. Vi har en tid. Vi har en tilhengerskare som melder og er veldig opptatt av dette, og den har veldig appell ennå. Så derfor så skjønte jeg etter hvert at det er faktisk verdt å reise litt rundt og hilse på seerne, og takke dem tilbake litt, egentlig.
kvittere for god innsats, og den går jo i repriser enda den serien. Det skjønner ingenting. Jeg skjønte det sånn at det skulle egentlig bare være en forestilling dette her, i september. Men så ballet det bare på seg. Ja, altså, som sagt så var jeg litt skeptisk til om det var interesse nok til å reise rundt. Og så la vi ut en forestilling på Chat Noir her i Oslo. Og den ble solgt ut på 2 timer. Wow. Uten annonsering i det hele tatt, så jeg skjønte ingenting. Og så la vi ut en til, og så gikk den også i løpet av dagen. Så da skjønte jeg at det er potensialet her. Så nå til høsten reiser vi rundt, og går det bra, så reiser vi rundt etter jul også, og vi får se. Og vi sitter og mimrer litt, da, Tore Ryen og jeg, og forteller litt om hvordan denne serien kom i stand, og ser noen klipp og kommenterer de. Og det er jo litt spesielt. Det er liksom blitt en greie. Det er blitt en greie, ja. Vi må snakke litt om Karl Reverud, som var en karakter som du kjeftet og smelte og erget deg med i 142 episoder. Vi må altså bare se et lite klipp av ham for å se ham for oss. Nei, hei! Du må jo ikke skrike da! Hvor er det jævla herbarie her? Jeg svar da! Hvorfor skal jeg være sendt han på TV? Ja, hallo! Hallo! Idiot! Nei! Du må jo ikke si sånn! Jeg blir for svarte svingene! Jeg vet ikke, bare som bare pokker deg! Men så, etter Mot i brystet, så tok du med deg Carl inn i Carl & Co, og det fortsatte der. Og hvordan var det å leve med en så forbasket hissig karakter så lenge? Jeg hadde veldig glede av det. Jeg synes sånne sinne menn er morsomme. Jeg lo av det når jeg var barn. Og han er jo en sånn Donald-figur, egentlig. Jeg er litt inspirert av Donald, den figuren der. Klemser seg i vaffeljern og... Ja, ikke sant? Ja, typisk. Det er jo en Donald-skade. Og... Nei, det er liksom, han har store vyer, ikke sant? Han skal ta seg selv veldig høytidlig. Og så går det rett i dass, ikke sant? Ble du mer hissig som person av å på en måte være Carl så ofte? Nei, altså det er jo så deilig å få... Ikke sant? Selv er jeg faktisk, jeg tror det er deg, men jeg er en ganske beskjeden og rolig fyr. Litt sånn... daff. Ikke hele tiden. Altså jeg ser for meg, det er en slags boksesekk. Et sted der du bare kan gå og hamre løs ja. Og bare bli ferdig med det. Ja. Så er det fint lagt opp da, vet du, jeg har jo han Nils, Sven Nordins rolle til, og det er jo jævla lett å hisse seg opp, men jeg får det jo gratis. Jeg lurer på en ting, Karl Reverud, har du han, ligger han så lett tilgjengelig at du kan fiske han fram på kommando, den dag i dag? Ja, men altså, du vet, nå blir jeg 70 år, så hvis jeg tar den der, og hopper opp og ned, så ryker jo hele... Men altså, når vi reiser rundt med den forestillingen, da er jeg nødt. Ja. Så da lover jeg å ta den. Så du ligger en slags hardtrening nå til... Jeg må trene som et helvete for å få den til. Men du, nå skal vi få inn en annen... Kanskje han som kommer inn og har en liten Carl Reverud-imitasjon på lur. Han er også en veldig morsom fyr som har vært programleder for alt fra barne-TV til Eurovision-finalen. Og nå har han skiftet jobb fra NRK til TV 2. Her er Erik Solbakken. For et publikum? Ja, de fyr og flamme i dag. Ja. Er det mulig å be om å rett og slett kunne ta over Stian Blipshow? Det har vært fantastisk. Stian Blipshow med Erik Solbakken, ja. Det er fint, ja. Med Nils og Erik? Ja. Men vi gjør ikke nei, nei, nei. Er det det er liksom det er greia? Nei, jeg orker ikke. Nei, jeg orker ikke. Nei. Altså, vi var midt i noen nørding om Mot i brøst her, og vi har preget om det veldig mye. Hva er ditt forhold til det? Nei, altså, jeg var jo 8 år, hvor vi både, husker jeg, vi fikk TV 2 hjemme i stua i Hemsedal,
Og det var liksom rundt premiertid til Mot i brøstet. Så for for meg og familien min så var det sånn, det var sånn høytidsstemning. Det var sånn sitte på, vi hadde ikke noe internett, de publikum ditt vet ikke det her, men vi hadde ikke internett, vi satt ikke og dilla. Vi satt der ute på sofakanten og bare tørt, og så var det bare nesten fatt han et øyekroken, og det jo, vi har noe å leve for. Nei, så det var... Hvor du i ghettoen? Ja, det var ikke, det var, altså på gård, det er jo, den norske ghettoen er jo gårdene. Så, altså, Sylvie Listeg sier at det, gårdsfolk er vant til å stå i dritt, men jeg var egentlig bare vant til å se mot det brøstet, og det er jeg vant til. Har du en Karl Reverud-imitasjon liggende på lur? Altså, hadde du spurt meg for 25 år siden, så hadde jeg trippet ut på gulvet her, lett som bare det, det hadde jeg garantert deg. Okay. Men nå, foran Nils? Ja, come on. Du blir ikke forlegen, du vil sånn kjøre en liten Karl, gjør du? Nei, det er jeg gleden av. Altså, nå... Nei, det kan vi gjøre. Nei, en liten... Du må bare si ja, for jeg håpet jo at, Nils skulle gjøre det, men han nekta jo. Så jeg har jo på en måte gjort klar her en liksom latterboks, som de hadde i gamle sitcomene. Ja. Sånn, så hvis du trykker på den, så får vi den. Den er gøy. Og så humring, den er kun analog, så den kun bandet som gjør. Den er... Ja. Ah, det var... Får du den? Det er fælt, faktisk. Det er litt tung, men... Kan du gjøre sånn tjeneste og bare gi et forsøk? Ja, selvfølgelig kjører jeg på... Kan vi prøve å spille sommerken inn i scenen her nå? Ok. Du kan ikke mase på gjesten din og sånn, det var mas! Takk for meg! Det var vondt. Blodåret! Ja, det kjente jeg. At ikke du strøyk med under de... Ikke sant? 10 sekunder som Karl Reverud, det var... Men vi fikk ikke testa humringa, så vi må teste den, så vi må dra en dårlig... Det er veldig fint. Jeg merker, jeg skal spare den til senere sendingen. Denne her, det er fint. Hva synes du? Hva er dommen? Ja, jeg synes det var jævlig. At du tør! Ja, den tør! Ja. Nei, jeg synes det var bra. At du gjorde det jeg ikke maksa akkurat nå. Du er jo noe fri fra Karl Reverud-invitasjonen. Ja.